Velkommen, velkommen alle sammen. Nå er Opplandere snakker tilbake. Episode 1901. Yes, nytt år, nye muligheter. Som sitter og ler av meg, hvorfor det? Prøver jeg å være litt energisk, og så skal du bare flire. Dårlig gjort. Mitt navn er Yrjan Lund. Jeg har gutta mine Stig, Kenneth og Inge med meg i dag. Velkommen, gutter. Hello. Vi beklager dårlig FPS på streamen i dag. Jeg vet ikke hva det er. Discord har begynt å... Jeg har ikke på hardware acceleration på Discord, fordi hvis jeg skrur den på, så blir det bare svart på streamen. Så jeg vet ikke hva som skjer. Forhåpentligvis er det fikset til neste gang. Det er et retrofilter. Ja, jeg kan kalle det det. Sånn. 1996 software gaming er det der. Ja, 2019. Hvordan har juleferien vært, karer? Nyttårsferien, ja. Feit, ja. Ja. Kjenner litt på den selv, ass. Søstra mi lagde risgrøt med vegansk oppskrift til jul. Med kokosmelk og rismelk og vaniljesukker. Det var sykt godt. Beste risgrøten jeg smakte i mitt liv, faktisk. Så det ble mye av det. Og ja, så har jeg selvfølgelig spilt en del, men det regner jeg med dere har gjort også. Ikke nok, men det er liksom default svar hver gang. Ja. Aldri spilt nok. Nei da, Inge? Nei, det har vært veldig behagelig og avslappende. Jeg tok min første to ukene fri året, så ja. Det har vært veldig avslappet på en måte. Veldig behagelig. Ja. Grei måte å starte året på. Det høres bra ut, det. Det gjør det. Ja, nå har jeg spilt en del siden sist, som jeg sa. Og endelig fått gått gjennom tre spill som jeg hadde lyst til å spille i 2018, mm-hmm. Som jeg ikke fikk anledning til før årets spilldiskusjonen våres. Og de vil jeg gjerne snakke om, fordi det var åpenbart at jeg har gått glipp av ganske store titler. Eller store, ganske betydningsfulle titler. Første var jo Gris, som jeg kjøpte til Switchen. Utrolig pent spill. Det spansk utviklet platformer-kunstspillet som har tatt indie-verden med storm. Utrolig pen musikk. Veldig sånn enkel platforming, men mye sånn abstrakt og metaforisk, skal vi si, historiefortelling og sånne ting. Det er veldig, veldig pent. Er dette fra de samme som lagde Bastion eller noe? Eller er jeg helt på trynet? Det er det ikke, nei. Det er helt annet. Gris? Gris, ja. Det er visst det spanske ordet for grå. Så det har noe med farger å gjøre. Du skal liksom restaurere fargene i denne spillverden. Så du går med masse forskjellige sånne oppgaver da, for å få til det. Men nydelig art direction. Det er sånn gjennomført nydelig spill. Og veldig, veldig ordentlig å spille. Veldig fort gjort. Du spiller det på sånn 4-5 timer hvis du kan platforming liksom, og har sånn basic problem solving skills, så går det ganske fort unna. Men veldig, veldig ordentlig. Kan jeg anbefale til stort sett alle, egentlig. Og så har jeg spilt Frostpunk. Denne spesielle city sim, post-apokalyptisk city sim-bilderen til de som lagde This War of Mine. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle This War of Mine. Det er vel egentlig... Hva skal jeg kalle det? Det er et adventure-spill på en måte. Sånn survival adventure game. Sånn 2D-opplegg, ja. Så du må sånn samle ressurser og greier. Litt sånn som i Frostpunk, så må du også det. Der du skal overleve i en sånn evigvarende vinter. Hvor du starter på minus 20 grader. Og så skal du gradvis bygge deg opp til at byen skal liksom overleve 150 minus. Som er sånn helt sånn sinnssykt ekstremt. Det var veldig vanskelig. Første gangen så... Konka jeg ut ganske fort. Jeg tenkte at nei, dette går ikke. Jeg må begynne på nytt. Og så kom jeg faktisk på andre forsøk, så klarte jeg å komme helt til nest siste dagen før de kastet meg ut som leder. Wow. Og det tror jeg er egentlig ganske greit, fordi det spillet er vanskelig.
Og på tredje forsøket så klarte jeg det ganske bra. Men det var veldig sånn pirrende, og jeg kjente hele tiden den der trangen til å fortsette å spille. Fordi hver dag på en måte brakte med seg nye sånne hendelser og nye utfordringer da, hver eneste dag. Så vi skal jo spille sånn 50 dager, så det blir jo, det tar jo dritlang tid. Men veldig kult og veldig gjennomført og ålreit spill. Hvis den er litt sånn, skal vi si, mye selvhatende liker å dykke inn i det der dystopiske settingen, så er det gøy. Og så er det The Return of the Obra Dinn, som er dette, hva skal jeg kalle det, detektivspillet til skaperen av Papers, Please, som var en ganske stor hit for et par år siden. Og dette er, det er kanskje det mest innovative spillet jeg har spilt på lenge. Det var utrolig kul game-mekanikk, og jeg er også veldig sånn engasjerende med å, du jobber deg på en måte bakover i en sånn historie ved å, mekanikken er det at du på en måte du finner et lik et sted, så skal du finne ut hva som skjedde med den personen, så du kan hoppe inn i et sånt frossent øyeblikk i det, da de døde, og se hvem som var rundt, hva som skjedde, og så skal du på en måte finne ut, det er 60 passasjerer på det skipet du er i, og du skal finne ut hva som skjedde med alle sammen. Og du vet ikke hvem noen av dem er, du får stort sett ikke vite noen ting, du får bare sånn 5-10 sekunder med lyd i begynnelsen av det øyeblikket, og så skal du på en måte sette sammen hele denne historien. Det er veldig, veldig kult, og utrolig sånn stilig retro svart-hvitt grafikk på det. Veldig imponerende. Det tror jeg ville havnet ganske høyt på lista mi for i fjor hvis jeg hadde hatt spilt det tidligere. Helt klart. Har du vært borte i det, Inge? Ja, jeg spilte så vidt. Jeg har ikke spilt det nok til å fullføre. Nei. Det, men Lucas Pope, han utvikleren der, han, jeg føler han er en av de få som, hver gang han kommer ut med et spill, så er det et spill som du kan ikke forklare det ved, ved hjelp av andre spill, på en måte. Ikke sant? Ja, Papers, Please var også sånn. Sant? Jeg tror uansett hva neste prosjektet hans er, så kommer jeg til å hoppe på det, for det er alltid noe interessant med det. Ja, visst. Ja. Det er klart. Ja. Men dere da, hva er det dere har spilt mest over ferien? Ja. Vanskelig spørsmål, si. Spilt så mye. Eller om dere ikke i det hele tatt. Eller det? Nei, jeg har kjøpt drit mye, vet du. Det er sånn, gikk bananas til jula, ikke sant? Ikke på, så på PlayStation, og jeg fikk kjøpt meg Super Hot, så jeg spilte det litt. Ja, ja, ja. Jeg har spilt det litt før, men det er først nå jeg har kjøpt det selv. Jeg synes det er dritbra, men jeg sa alltid til meg selv at jeg ville vente til jeg fikk spille det i VR, men jeg bare, nei, nå spillet er så gøy at jeg bare måtte kjøpe vanlig versjon og spille det litt også. Så jeg synes det er dritt gøy. Jeg kjøpte Yooka-Laylee, spilte det i 10 minutter, og så ga det ikke det mer. Jeg har kjøpt Tekken 7, så bare for å få slåsse fra meg litt. Så, men jeg krøpte kors her og kjøpte Just Cause 4, fordi jeg var litt sånn, jeg bare måtte gi det en sjans, fant jeg ut. Jeg var så fan av toeren, og synes treeren var så skuffende. Så jeg var litt, jeg bare, nei, jeg må hoppe inn igjen, og jeg må gi det en ny sjanse. Og jeg hadde det dritgøy helt til jeg kom til ett bestemt oppdrag, som jeg satt fast på en time før jeg ga opp. Såpass. Og det var sånn, wow. Første, altså når jeg sier det til alle andre, det første de sier er, ja, men kan du ikke bare gå tilbake og gjøre det oppdraget igjen senere? Så er det sånn, jo, men du blir ikke noe bedre av å gå tilbake igjen senere. Det er ikke noe RPG, liksom. Du får ikke noe særlig mer med våpen eller noe hjelp til å gjøre det bedre senere. Fordi du sitter i en kanon, og så skal du forsvare et sånt radiotårn som blir angrepet av både helikopter og droner. Og det er umulig å både treffe dronene og i det hele tatt vite hvor de kommer. Okay. Jeg er ikke halvveis i oppdraget før jeg har tapt hver gang. Ja. Jeg satt i en time og bare nekter å spille videre. Mm. Det var så ræva. Det hørtes ikke veldig gøy ut. Kan det være noe mekanikk du har
Jeg håper eller? Nesten det, men jeg vet ikke. Nei. Det virker jo ikke sånn. Det høres jo... Jeg får jo beskjed om å liksom sette meg i den kanonen og skyte, så er det sånn, ok. Ok. Mm. Ja. Nei, faen, det var så ræva, så jeg har ikke orket det så mer. Nei. Altså, det jeg har spilt mest nå i det siste, det er faktisk et brettspill. Åja? Oh, som jeg har fått helt dilla på. Så det er litt morsomt. Det er basert på Avengers Infinity War. Oh. Og heter Thanos Rising. Ja vel. Og det er et co-op brettspill for 2 til 4 spillere. Hvor målet er å bare hindre Thanos i å skaffe alle 6 Infinity-steinene. Ok. Og det er dritfett. Ja vel. Det er sånn... Det er liksom mer et kortspill da, enn et brettspill, fordi du skal bygge den dekk. Du starter med å velge deg en lagkaptein, som er for eksempel Captain America eller Black Panther. Okay. Og så må du rulle terninger. Og da, hvis du skal rekruttere for eksempel Thor til laget ditt, ja, da må du rulle liksom, riktige terninger da. Og så hvis Thor er for vanskelig å få på laget ditt, ja, men da prøver du å få noen som er litt lettere, som krever mindre verdier, som kanskje igjen gir deg flere terninger etter hvert. Okay. Ja, og det er dritfett. Og det er dritvanskelig. Det er det som er veldig kult. Det er liksom, jeg har spilt det så mye i jula nå, og jeg tror jeg har vunnet sånn 3 av 10 games jeg spiller. Så det er ufattelig fett. Interessant. Ja. Det var ikke så billig da. Det var 800 kroner på Outland, så det var litt sånn, sitter litt langt inne og betaler 800 kroner for et brettspill jeg ikke visste hva var i det hele tatt. Ja. Men det var litt sånn, faen heller, tar en sjanse. Så det synes jeg var verdt det. Ja. Rett og slett. Har ikke blitt så mye brettspill på meg i det siste. Ja, eneste har vært, jeg kjøpte i bursdagsgavet til datteren min, så kjøpte jeg Lupin Louie. Så det er noen som husker det spillet fra, det kom vel på 90-tallet en gang, tror jeg. Det er sånn mekanisk sånn spill hvor du, det er en kar på en sånn pendel i et fly, som liksom flyr rundt, og så skal han prøve å liksom ta hønene som sitter i de forskjellige lovene rundt. Og så har du en sånn liten sånn flipper, så du kan skyte den tilbake opp i lufta, men siden han sitter på en sånn pendel, så er det veldig vanskelig å vite hvor han kommer til å dukke opp, hvor han kommer til å dette ned igjen da. Og når man sitter 4 stykker da, og har muligheten til å liksom sende den opp og rundt og sveive rundt, og sånn, så blir det fort veldig hektisk og veldig moro. Så det er faktisk ganske gøy. Men det er nærmest det har kommet brettspill i det siste. Ja. Du da, Inge? Spilt mye Black Ops. Fortsetter å spille det. Mm-hmm. Så jeg spilte gjennom Dark Souls 1 igjen. Spilte gjennom Resident Evil 7. Ble jeg ferdig med for en sånn time siden. Ja. Ja. PUBG, det er det samme gamle, egentlig. Okay, ja. Er det første playthroughen din av Resident Evil? Nei. Nei, jeg spilte med PSVR når det kom ut. Å, fy faen. Nice. Så bare løpte jeg gjennom det nå igjen. Okay. Det er aldri greit. Jeg bare vet at det hadde jeg aldri taklet. Og det er litt sånn, jeg synes jo det var liksom akkurat passe skummelt nok i vanlige versjonen. Altså begynte jeg å tenke litt på, vi alle husker jo PT, som var bare rent helvete å spille gjennom. Så, sånn kort innpå, jeg så at den hadde blitt liksom remaket, en fan-laget versjon av PT, Unreal som du kunne Engine, spille yes. I VR, og jeg bare, nei! Yeah! Det er masochisme på sitt beste. Skrekkspill i VR, altså, fy faen. Det er greit, så Inge, hvis du herder å sitte og spille Resident Evil 7 i VR. Jeg synes PlayStation VR-delen var verre enn selve spillet, for det er så... teknisk sett, så jeg får så jævlig vondt i huet av PSVR. Ja. Men, jeg vurderte å kjøpe meg VR nå, for jeg så nå kunne du få PlayStation VR for under 2 kroner, men jeg... Det kommer sikkert et VR-set sammen med en PlayStation 5, tenker jeg. Så. Det kan hende. Ikke så bortifra det.
Absolutt. Ja. Men har du spilt noe mer, Inge? Jeg derailet litt. Nei, jeg var ferdig, ja. Det er greit, det er greit. Jeg tenker vi kan gå kjapt innom sånne enkle nyheter før vi går videre til tema for dagen. Vi skal snakke litt om hvilke spill vi ser mest fram til i år. Det er en ganske standard måte å starte et nye år på, men det tror jeg kan bli, det tror jeg det er mye bra. Men vi kan starte veldig kjapt med, jeg vil snakke litt om hardware, ja da, for det har vært mye spennende nye hardware-nyheter nå over, over nyttår. Det som jeg synes kanskje var mest spennende, var nok releasen av RTX 2070. Nei, 2060, unnskyld. Herregud, RTX 2060, som kom på salg nå. I dag, eller noe sånt, i går. Husker ikke alle. Men nå har liksom Nvidia endelig kommet med det skjermkortet jeg har vært på utkikk etter så lenge. Et skjermkort som ligger til en sånn noenlunde fornuftig pris, men som har drastisk høyere ytelse enn det jeg har fra før. Og det er nå som 1070 og 1080 er på vei ut av markedet, så er jeg veldig fornøyd hvis jeg får kjøpt et skjermkort nå som koster rundt 4000 kroner. Som gir samme ytelse som 1080, som kostet 6000 kroner bare for et år siden. Det er jeg fornøyd med. Endelig, liksom. Nå begynner det å skjerpe seg litt til der også. AMD kom jo med, herregud, Radeon 7? Var det den skulle hette? Den nye... Vega 7, ikke? Ja, Vega 7, ja. Ja. Som skulle være på linje med 2080, da. Men herregud, det blir jo samme prisen, så det blir jo ikke aktuelt. Men vi får se hva slags mer, skal vi si, moderate budsjettkort de kommer med etter hvert. Men 2060 er jo da helt klart midt i blinken for de fleste nå, tror jeg. Altså, 1060 har vært ganske hot shit en stund. Men det er jo... sånn 60% ytelsesøkning mellom 2060 og 1060 nå. Det er et ganske stort hopp. Så nå blir det endelig mest sannsynlig skjermkort på meg i løpet av året. Da har jeg ventet så lenge. Åh, det blir så deilig å hoppe frem sånn to generasjoner. Det blir digg, altså. Begynner å merke at... Vi snakket jo om det her i fjor, husker jeg, en gang. Nå ikke i fjor, så veldig lenge siden. Nei. Ja, visst. Hva er det du sitter med nå, Inge? Jeg har en 1080. 1080, ja. Så du behøver ikke oppgradere med det første? Nei, jeg har lyst. Lyst, ja. Selvfølgelig. Men det er ikke noe jeg har sånn voldsomt behov for, det er ikke. Det er liksom... Spesielt når prisen er sånn 12 000 kroner for en meningsfull oppgradering. Ja, da kan jeg vente litt. Da blir det litt dumt. Det gjør jo det. 2070 er vel... 6,5-ish. Ja, noe sånt, tror jeg. Rundt der, og da er det sånn, ja, 10-15% økning for 6,5 tusen. Det er ikke sånn veldig fristende. Det er jo ikke det. Ser den, altså. Det. Ja. Du da, skal du få, du kjøpte deg gaming laptop, du, Stig. Ja, ja, gjorde det. Angrer enda ikke på det, for det var jo mest fordi jeg trengte jo maskinen jeg kunne jobbe på. Ja. Og så ble det i hvert fall nå det siste, egentlig etter jeg var ferdig på skolen på Lillehammer, så har jo ikke jeg egentlig hatt sted å bo. Jeg har liksom, jeg har vært litt hos foreldrene mine, og så har jeg liksom stort sett vært hos dama, da, men hun bor jo bare på sin egen studenthybel. Ja. Så det er jo ikke plass i meg å kunne bo der. Så... Ja, ja. Det er egentlig veldig bra at jeg ikke kjøpte meg stasjonær PC da jeg kjøpte den her, fordi ellers hadde jeg jo aldri hatt noe sted å egentlig sitte og bruke. Blir det at du gamer noe PC i det hele tatt? Nei? Jo, det hender. Altså, nå har det vært lite, men jeg har jo stort sett... Nei, det har vel stort sett gått i Overwatch, ja, når jeg har spilt på PC, da. Altså, litt Two Point Hospital, ikke sant? Ja. Så det har liksom ikke vært så mye, da, men jeg har jo lastet ned Subnautica, som jeg lovte meg sist vi pratet sammen, at det skulle jeg spille. Jeg har det installert. Ja, det er definitivt verdt å prøve. Det fullførte jeg jo også nå i jula. Det var, ja, det tok lang tid.
for å si det sånn da. Veldig mye sånn att og frem og sånn, så det ble litt sånn drygt mot slutten. Men ja. Veldig spennende. Jeg kjente det at desto lengre ned i det havet jeg kom, desto mer anspent ble jeg. Det var rimelig sånn ass-clenching. Det kom sånn 900 meter ned pluss. Da begynte det å bli ganske ille. Jeg liksom for egentlig bare hver dag som går, så ble jeg bare mer og mer sånn at hvis jeg skal få spille noe, så må jeg ha det på Switch. Fordi der, den har jeg med meg i sekken, og den tar et halvt sekund å starte opp. Ikke sant? Ja, det, ikke, det er noe med at den er så enkel å bruke og så rask at det bare... Da, jeg kan ta den opp og spille på den som om det var en, altså, som om det var en mobil. Da, ja, ja. På en måte. Ja. Det er så enkelt, og da blir det til å holde meg til dem. Ja, det skjønner jeg godt. Så jeg har kjøpt Super Mario der nå, da, så det blir jo all right å spille. Stemmer. Det regner jeg kommer til å kjøpe selv etter hvert. Jeg har fått vært suksess her sammen med Johanne, som ikke spiller så mye, ikke sant? Så har Super Mario vært midt i blinken. Ja. Ja, det som også skjer nå med Nvidia-kortet er at med den nye driveren, så har de plutselig begynt å gi ut, eller så har de plutselig begynt å støtte det som kalles for Adaptive Sync, som er ja, tilsvarende det som AMD kaller FreeSync, da. Som er egentlig det samme som G-Sync på mange måter. Det er jo den synkroniseringsteknologien som de har hatt egne chips for. Og nå har de endelig da adoptert denne standarden etter at det ble kjent at Intel skulle gjøre det samme. Fordi da blir de på en måte bare en av tre leverandører som ikke støtter det, og da blir det litt sånn, da vet de at de kommer til å tape den kampen, tror jeg. Så jeg tror at G-Sync rett og slett kommer til å bli borte etter hvert, med mindre det er noe de insisterer på å beholde den brandingen. Men det er jo veldig kult, og det betyr jo det at min skjerm som jeg kjøpte med FreeSync på, at jeg kan også få det når jeg får meg nytt skjermkort. Så det er stor fordel. Det liker jeg veldig godt at de får, har åpnet på den måten. Det trodde jeg ikke de kom til å gjøre. Så det er ganske spennende. Det liker jeg. Nei, videoen er veldig treg, Marianne. Unnskyld. Det er, Discord oppfører seg ikke med, med hardware acceleration i dag. Så det er bare sånn. Beklager. Har du vært borte i G-Sync eller lignende FreeSync? Jeg har ikke prøvd det i en real life enda. Jeg hadde jo håpet å få det til i dag når jeg installerte de nye driverne, men så viser det seg at det kun er for 1000 serien oppover, og jeg har jo et 900 seriekort, så det funker ikke, dessverre. Det er livsendrende teknologi. Åja, er det så, altså, det er, såpass? Det er helt sinnssykt hvor mye, hvor stor forskjell det er. Ja. Jeg har ikke sett den eneste screen tear på 3 år. Ok, ja. Altså, det er helt fantastisk. Det, ja, det gjør så mye for opplevelsen. Ja, jeg skjønner. Nei, tror du det er viktigere på lave refresh rate enn det er på høye? Det er ikke så mye å si, egentlig. Så lenge, hvis FPS-en i spillet du spiller er variabel, så vil du få et screen tearing uansett opp, hatchen på skjermen din, sånt. Ja, ja, for jeg har ikke lagt så mye merke til det nå som jeg gjorde før, etter at jeg fikk high refresh rate-skjerm. Jeg kjører den på 120, og det, jeg prøver så godt jeg kan å vedlikeholde den FPS-en i holdet spill, og da synes jeg synes ikke jeg merker så mye tid det lenger, altså. Så jeg vet ikke. Det er mer hvis du spiller spill som ofte hopper fra ja, hopper med sånn 15-20 FPS, så merker du det ganske godt. Riktig, ja. Nei, det blir spennende å se da hvordan det vil oppføre seg når de endelig får støtte for det. Men jeg liker det uansett. Det er et stort steg i riktig retning for Nvidia, synes jeg. Altså, det at de ikke hadde støtte for Adaptive Sync var faktisk en av hovedargumentene mine for å ikke kjøpe Nvidia-kort neste gang jeg skulle ha skjermkort. Så da skal vi se da om AMD kommer med et bra alternativ til 2060. Da kan det hende jeg fortsatt går for Team Red, men vi får se. Vi får se. Yes, vi må snakke om et litt heit nytt spill, eller ja, spill. Det er jo ikke et spill egentlig, det er en custom mode i Dota 2. Jeg vet ikke om, har du hørt om Dota 2 Auto Chess, Inge? Så jeg har lest litt forskjellig om det. Ja.
Og jeg fortsatt ikke helt sikker på hva det men jeg har ikke orket å spille det, Nei. Egentlig. Jeg har på en måte lagt ifra meg Dota-handsken for lenge siden. Så ja, det mange som sånn der... det egentlig så populært som, Steam sier det eller det bare... Ja, si det. Bugs, eller hva... Altså, jeg vet ikke. Når jeg skulle installere det da, nå i stad, jeg tenkte jeg bare skulle prøve det sånn kjapt før streamen, sånn at jeg hadde litt innsikt i hva dette faktisk var for noe. Så var det kun 5 stjerners reviews. Det var fulle 5 stjerner på reviewen, og da skjønner jeg det at dette noe som åpenbart har fanget folk. Det litt vanskelig å forklare det, men det jo basically en sånn mer sånn strategibasert versjon av Dota. Det blir mer sånn battle chess-type greier, hvor du kan oppgradere enkelt pieces på brettet. Du starter med å kunne ha 3 stykker på brettet, og så går det opp til 4, og så 5, og så blir det sånn flere etter hvert, da. Hvor lang tid det tar vet jeg ikke, for jeg rakk aldri å spille runden ferdig, men jeg plukket opp mekanikken ganske fort, og jeg kom inn i en lobby sånn. Det var ikke ventetid i det hele tatt, det var bare rett inn med en gang. Hvis en skal tro tallet da, som står her, så det jo 670.000 subscribed users allerede, med 100.000 concurrent players den dagen det her ble publisert, som 3 dager siden. Så da regner jeg med at det tallet muligens høyere. Ja, jeg vet ikke. Jeg publiserte jo dette på Discorden vår, og da var det en av medlemmene våre som sa at han hadde omtrent ikke spilt noe annet siden jeg linka det. Så det åpenbart at det litt sånn avhengighetsskapende. Første runden så skjønte jeg det ikke i det hele tatt. Det tok et minutt eller 5 før jeg skjønte på en måte hvordan jeg skulle spille det. Men etter det så ble jeg litt mer sånn, ja, da, dette går an. Jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å spille det selv. Jeg må nok prøve det et par ganger til før jeg kjenner litt på om det noe for meg eller ikke. Men det er jo timet alt sammen, så det går automatisk videre hele tiden. Det 8 stykker, 8 spillere totalt på brettet til enhver tid. Nei, 9 er det. 9 er det vel. Så ja, det interessant med at en custom game mode til Dota i ferd med å blow up, når Dota i seg selv var en custom game mod til Warcraft 3 i sin tid. Det synes jeg ganske ironisk. Det synes jeg litt sånn emergent gameplay. Synes jeg stilig. Ja, så det synes jeg var litt spennende, akkurat det greiene der. Det oppfordrer alle til å prøve det. I og med at Dota gratis, så det jo ingen som har noe tap på det. Men apropos, skal vi si, Warcraft da, Blizzard, da det jo Mike Morhaime skal forlate Blizzard for godt, omsider. Han gikk jo egentlig av som president for Blizzard Activision i oktober, men han har vært på som sånn rådgiver-typ, men nå skal han altså da gå fra den stillingen også. Jeg tror det litt turbulent i Blizzard om dagen, altså, med tanke på hva som skjedde med BlizzCon. Og mest sannsynlig så vil jeg tro at det her er bare noe som ikke ble annonsert da han forlot Blizzard til å begynne med. Okay. At han skulle være i en rådgivig stilling i et halvt år etter han forlatt, for det vel relativt normalt, tror jeg. Å være i en, og ikke være i en rådgiverstilling evig, på en måte. Og være igjen. Det samme skjedde med en annen CEO for en stund tilbake, som ikke husker omstendighetene rundt. Det var ikke noe spillrelatert, men det var samme greiene hvor presidenten livet og var rådgiver for firma i et halvt år etterpå, før han takket for seg totalt. Så jeg regner med at det er det samme som skjedde her. Ja. Nå har jo en av de andre nyhetene vi har er jo at Bungie også nå har splittet fra Activision. Og nå lurer vi jo kanskje på om Blizzard kanskje burde gjøre det samme. Med tanke på at de har
Battle.net da, som det som plattformen deres. De har jo et såpass solid grunnlag for at de ikke skal kunne trenge en publisher som Activision, som sitter og puster ned i nakken på dem og dikterer design og sånne ting, hvis det det som skjer da. Jeg vet ikke. Det ser jo bare ut som at Blizzard bare blir mer og mer uinteressant som spillutvikler for tida, synes jeg. Med tanke på hva de gir ut og hvordan det går. Ja, vanskelig å si. Det liksom håpet, altså håpet, selvfølgelig håpet er jo at Blizzard og Activision sier farvel, ja. Thanks for all the fish, og splitter på en måte, men jeg har problem med å se at det faktisk skjer, selvfølgelig, igjen. Jeg håper veldig at det skjer. Men Activision går nok ikke fra frivillig, så det vel fortsatt mye penger å hente i både Overwatch og World of Warcraft og det er jo det. Det er jo det. Så jeg vet ikke, det spørs jo hva slags kontrakter og sånn som ligger til grunne for samarbeidet selvfølgelig, hvem som eier hva, og så videre. Det er jo et lovlig møl i seg selv, så jeg har ikke lyst til å tenke på det engang, hvor komplisert det må være. Men Bungie har jo klart det. Så det, jeg tror det vil være utelukkende positivt for Bungie, egentlig. Sånn som det er nå. Ja, altså på en måte så hvis de klarer seg da. ja. Det gjør de nok. De har jo allerede fått innskudd. Det var jo før det her skjedde av NetEase på 100 millioner for å lage en ny IP, så jeg tror ikke Bungie kommer til å gå på trynet med det første, men jeg tror egentlig ikke, altså det jeg har fått inntrykk av er at Activision hadde ikke sånn voldsomt mye innflytelse i hvordan Destiny endte opp. Nei. Kanskje Destiny 1 med tanke på at det på en måte de reboota hele utviklingen der sånn 2 år før det kom ut. Ja. Så kan det hende at Activision sa hei, vi har en kontrakt her, folkens, kom igjen. Men ting som Eververse for eksempel, en microtransaction shoppa som i Destiny, Bungie sin idé. Activision hadde ikke noe med det å gjøre. Så hvor mye som kommer til å endre seg, i hvert fall i Destiny, da. Jeg tror ikke det er så mye som vi kommer til å se i Destiny fremover, som vil få, som sånn, ok, her hadde Activision en hånd i bildet, liksom. Jeg tror ikke vi kommer til å se så mye av det. Egentlig. Nei, jeg får ikke håpe det, i hvert fall. Det er vi ikke. Det skjer jo andre ting også, med tanke på skal vi si, det digitale spillmarkedet, nå som Epic Store er på plass. Det har jo så hatt veldig mye blest siden de kunngjorde det. Gratis spill annenhver uke. Nå det jo Edith Finch nå, og så Jackbox Party Pack neste uke, tror jeg, som de gir bort. Og så var det jo Subnautica når vi snakket sist. Ja, da er jeg glede på det i hvert fall. Ikke sant? Og det ser jo ut som at det nå og da vil bli enda mer eksklusiver der. Blant annet Ubisoft sine spill da, Inge. Ja, kunne gjort det jo for tidligere uka var det vel, at Division 2 vil være rart å si eksklusivt, i og med at de kommer også til å selge det på Uplay, men ja, for å si det på en annen måte, Division 2 kommer ikke til å være på Steam. Det kommer til å være på Uplay og Epic Games Store. Ja. Jeg tror det noe vi kommer til å se mer av fremover. Ja, det tror jeg også. Både at folk går over til Epic Games Store, og at sånn som Activision sier, halla, vi har en Battle.net launcher. Ja. Vi bruker det for Steam. Samme med Fallout 76, som ikke på Steam, men på Bethesda Net Launcheren. Rage 2 vil jo ha samme greie, hvor det kommer ut på Bethesda Net, men ikke på Steam. Så ja, tror jeg er en trend som vi kommer til å se fremover. Definitivt. Er det noe hype for Division 2 her da? Jeg gleder meg så jævlig til Division 2. Ja. Jeg ga aldri eneren en sjanse engang. Jeg husker de første trailerne, så syntes jeg det så dritkult ut, og så bare glemte jeg spillet helt. Plutselig bare var det i butikkhylla, og så var det liksom ikke noe
hype. Altså, det var ingen som pratet om det, ingenting. Mm. Jeg spilte det, ja, det kanskje 5-6 timer når jeg prøvde det, og så kjente jeg at dette behøver jeg ikke å spille. Så ja, det var helt i begynnelsen da. Det ble visst nok mye bedre etter hvert. Ja, ja, og det er det verste jeg vet. Altså, spill blir bedre etter hvert. Det er litt sånn... Ja, men altså, at den, ettersom de oppdaterte det da, senere. Ja, ja. Jeg vet, men... Altså, jeg er sikkert gammeldags, men jeg får for, det hjelper ikke at et spill blir bedre etter hvert. Sånn. Nei, altså, for min del, da, som jeg tror jeg har sånn 150 timer eller sånn i Division, ja, for meg så er det sånn der, ok, jeg ser potensial i spillet her, men det er sånn, når det var veldig sånn, ja, det er et bra spill, men det er ikke noe jeg kommer til å spille mye av. Mm. Det hadde vært jævlig kjipt hvis utviklerne bare sa, ok, det gikk dårlig, abandon ship, og så begynner jeg å jobbe på neste spill. Ja. Da ser jeg mye heller at de prøver å rette. Altså, Ubisoft har jo hatt en fucking masterclass i å ta spill som har launchet kanskje litt rocky, og si, hei, det er noe her som vi faktisk kan bygge opp under og gjøre 10 ganger bedre. Det er derfor jeg gleder meg så mye til at Division 2 er at det de lærte i løpet av Division 1 og det jeg har sett og spilt av Division 2 viser at hei, Division 1 var en hva skal jeg si, en læreperiode for Massive. Mm. Du ser at wow, de har virkelig lært. Det er ikke som Destiny 2 hvor de lærte mye, altså de gjorde Destiny 1 fra å være et veldig sånn middelmålig spill til å være et jævlig bra spill helt på slutten. Så tenker jeg liksom, ok, Destiny 2, nå har de lært dritmye fra Destiny 1. Så kommer Destiny 2 ut, og så er det bare en det er bare, så skuffende. Jeg er liksom tilbake til der Destiny 1 var lenge. Ikke sant? Ja. Så jeg får inntrykk at Division 2 er mer sånn, hei du, her vi har lært, her er hva vi har lært. Ja, nei, da kan det bli drittfett, altså, og det er jo selvfølgelig bra at de ikke bare driter i spillet og alle de som har kjøpt og så videre, men det blir sånn, når folk kommer til meg og sier at, det her bør du prøve da, og så sier jeg, nei, det var jo ræva, sa absolutt alle, ja, men det er bra nå, ja, men da er det liksom for sent, altså, men for de som spilte, og de som var med fra starten, for all del. Ja. Nei, jeg er spent på Division 2, jeg også. Jeg likte konseptet til det første spillet, så jeg håper jo at Division 2 er den som på en måte bringer meg inn i varmen. Det var en veldig god video jeg så, hvor de tok opp dette med Division, at det er en sånn disconnect veldig sånn tidlig med at du spiller et skytespill som egentlig ikke er et skytespill. Det er en sånn... Det er jo en action-RPG, bare med skytevåpen. Mm. Og at det blir en veldig sånn rar følelse når du sitter og skyter sånn flere magasiner inn i huet på en fyr, og at det tar sånn 5 minutter før han skal dø. Det er noe som ikke føles helt riktig med det, sånn umiddelbart. Borderlands er liksom en av mine favorittspill alltid. Så. Jo, men de leder litt av samme, fordi sånn bullet sponge-mekanikk, det er egentlig ikke så gøy, synes jeg. Du må på en måte... Det må være andre mekanikker der, da, som gjør opp for at du føler at du på en måte ikke gjør... Du er ikke kraftig. Det blir mer en sånn... Du føler deg så svak hele tiden, hvis det er sånn veldig mye sånn bullet sponge. Så det liker ikke jeg, men... Det er jo hvis det er hele veien, så blir det jo feil, ja. Det er en helt annen diskusjon, men ja. Jeg vet ikke hvor jeg legger meg helt blodrødt i... Ja, jeg ser det. Men, enda mer enn oss to andres. Enda mer enn oss to, som har fantastisk FPS på spillen. Hører det greit, kan jeg snakke? Nei, du har ikke... Vi hører deg, men du blir jo litt robot, ikke sant? Du kan prøve å reconnecte hvis du føler for det. Ja, jeg gjør det. Nei, ok, nå ble det grønt. Da gikk været forbi. Da gikk været forbi. Jeg skulle si at det er en ting de har... tatt i betraktning i Division 2
Nå har du en armor bar som du skyter bort, og så har du en separat HP bar for fiender. Yes. Det fiender som ikke har armor, de skyter i huet et par ganger, altså er de døde. Ja. Store fiender har masse armor på seg, så du kan skyte armordeler og sånn for å komme inn til kjøttet og gjøre ordentlig det. Det er mye mer interessant. Så det gir mer mening. Ja, det er mye mer interessant, definitivt. Apropos Black Ops, som du snakket om tidligere, det skal være en trial den 17-24 januar, har du skrevet opp her. Gratis Black Ops, det kunne jeg tenkt meg å prøve. På alle plattformer. Skal vi se. Skal være alle plattformer, tror jeg. Ja. Ja. PlayStation 4, Xbox One og PC. Yep. Da bør jeg prøve å få prøvd det, i hvert fall. Det er kun Blackout-moden, da, ser jeg. Men det er jo fortsatt greit. Ja, men det er fortsatt... Det er det veldig... folk prater om, ikke sant? Ja, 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 ja. Det er jo det. Det synes jeg er kult. Jeg har ventet litt på liksom, at det skulle komme en sånn free weekend eller noe, sånn at jeg kunne få prøvd det. Så dette er jo ypperlig. Det er jo da allerede nå i morgen. Så da har jeg noe å spille i helgen. Det er kult, ja. Absolutt. Sette pris på det. Vi må det var vel om, verdt å merke. Jeg vet ikke om vi tok opp det når det skjedde, men PC-versjonen av Black Ops kan du få for halv pris hvis du ikke er interessert i zombie-versjonen. Så ja. Okay. De har en versjon som er kun multiplayer og blackout uten zombies som koster 30 nice. Okay. Ja, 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 ja. Så hvis blackout er kult, så har du alltid den muligheten ja. På PC. Godt å vite. Godt å vite. Vi må snakke om dette Star Wars-spillet da, som EA bestemte seg for å dumpe. Nok et Star Wars-spill ned i Down the Drain. Ja. Jeg vet ikke. Vi hadde jo som du inntatt eller nå, så hadde vi jo skjedde det i fjor? Eller var det 2 år siden som Visceral sitt spill ble kanslert? Det er vel kanskje så mye som 2 år siden også, halvannet. Jeg tror det var i 2017 en gang. Nei, kanskje. Og da startet de opp på en måte fra askene av det spillet, og startet de opp et annet prosjekt. Ja. Som nå, igjen, er kanslert. Jeg er helt på trynet, altså. Hvis jeg hadde vært Disney her nå, jeg en lisens. Greit nok, de har et mobilspill som tjener fett mye penger. Er det den Galactic Galactic Heroes eller mobilspill som tjener tjener jævlig mye penger. Pluss at Respawn jobber på et spill som mest sannsynlig kommer ut i år. Eller blir kanslert. Eller blir kanslert. Hvor mye skal det til før Disney sier hei, EA? Hva om vi tar tilbake lisensen vår? For de produserer jo ikke noe meningsfullt. Nei. Nei. Altså etter Battlefront, så... Nei, altså, jeg var jo en av de som på en måte, i hvert fall Battlefront 2, liksom, likte jeg jo. Altså, det var jo alt lootbox-kontroversen, da, og nå har kanskje EA egenhendig fått land, altså flere myndigheter til å gå inn og undersøke lootboxer, men utenom det, så var det jo liksom, jeg synes jo gameplayet var overleit. Jeg hadde egentlig tenkt jeg skulle gå tilbake og prøve det litt mer. Nå, fordi nå har det jo kommet mye sånn prequels-innhold til det, sånn General Grievous og Anakin som spiller bare figurer og litt sånn. Mm. Men de holder jo ikke mål. Altså, Battlefront 1 var en demo. Basically. Og Battlefront 2 var jo bare kontroversielt tvers igjennom, og ja. Og da, på disse 6 årene som EA har hatt Star Wars-lisensen, så har det kommet 2 produkter ut av det. Altså 3 da, med mobilspillet. 3 produkter. Og nesten like mange snart kanselert. Det er ikke bra, du. Nei, det er ikke noe god track record, for å si det mildt. Så vi får håpe at EA tar seg sammen og lar folk få... lar disse utviklere sine få lage et ordentlig spill snart. En sånn open world type Star Wars-spill i hvert fall i utgangspunktet, jeg skjønner jo liksom
Disney at de velger EA, altså, for de har, var jo, EA var vel bak de klassiske Battlefront og andre gode Star Wars-spill før, men ja, absolutt. Og EA har jo liksom, det er jo flere studier. Det er jo det som var så fint, at ja, vi gir det til EA, og så kan EA dele det ut videre til de som eventuelt skulle passe til jobben. Ja. Og det var sånn, først, da det ble annonsert at DICE skulle lage Battlefront, det var jo det beste i verden, trodde vi. Ja. Ja, ja. Men nei, jeg skulle likt å sette noen andre utviklere for lov til. Tenk hva for eksempel, altså si hvis Rocksteady da, bak Batman Arkham Asylum, hvis de hadde fått en sånn mulighet til å lage sitt Star Wars. Altså, det kunne sikkert blitt verdens beste Star Wars-spill, kanskje. Altså. Ja, hvem vet. Men. Star Wars er så veldig sånn opp og ned, så det er så mye av det som er så sykt crap, og så er det noe av det som er så, bare så glimrende bra. Så det er veldig mye det at... Sist jeg spilte noe Star Wars som jeg følte var glimrende bra, tror jeg Unleashed. Tror jeg liksom var det siste jeg liksom synes var dritbra. Ja, ser den. Vi må, det er Nintendo Switch Online, og det infamøse, skal vi si, retro gaming konsolen som de har der. Ja. Dette er jo ditt felt, Stig, men nå er det jo avslørt at det mest sannsynlig kommer en hel haug med Super Nintendo-spill til Switch. Ja, det var da på tide, sier jeg. Ja, det er jo det. Altså, det er veldig moro, for jeg satt og diskuterte med Johanne i går, tror jeg. Jeg satt og forklarte henne det at, yes, nå kommer de Super Nintendo-spillene på Nintendo Switch og blir tilgjengelig der. Det var litt sånn, ja, men har du ikke spilt de før? Jo, i hvert fall de som jeg har interesse av å spille, har jeg spilt fra før. Men det, ikke sant? Poenget er at det er bra de blir gjort tilgjengelig. Ja. Sier jeg jo alltid, at det er noe med det at tilgjengeligheten er god. Ja. Tilgjengeligheten er gull verdt. Så prøvde jeg, for eksempel, jeg kunne tenke meg å spille litt Zelda nå på Switchen min, sier jeg. Kult, da har jeg tre alternativer. Det er Breath of the Wild, som er det aller nyeste, og så er det Zelda 1 og 2. Ja. Så per dags dato er de tre eneste Zelda-alternativene til Switchen. God alternativ, sammenlignet med 3DS'en, som har sin egen Link Between Worlds, og så kan du spille de to som er på DS på 3DS'en. Du fikk en remake av både Ocarina of Time og Majora's Mask. Altså, da blir det litt sånn, hvis du vil spille Zelda, så er ikke Switch en go-to-plattform enda. Nei, det er du ikke. Og da er det jo bra at vi får Super Nintendo-spillene, fordi NES er jo dritkjedelig. Det kan være, i hvert fall, ja. NES er jo forferdelig kjedelig å spille. Det er gøy å spille Super Mario i 5 minutter, og så er det du har gjort det. For en som har spilt det her i her, da. Nå er det litt ironisk at det er noe av det som jeg synes kanskje er den kuleste på lista her, er jo Super Mario All-Stars. Ja, som er egentlig bare en samling NES-spill. Ja, men altså, det er jo sånne, skal vi si, Super Nintendo remakes da, av disse spillene. Altså, nei, det er veldig kult. Altså, nå er det også mye spørsmål da. Hvis disse spillene her nå kommer alle disse i en bunke, som med NES-spillene gjorde helt først, eller vil disse også bare være en del av de som rulles ut sakte, men sikkert? Ja. Til nå så har det ikke kommet mer enn sånn 4 spill i måneden. Ikke sant? 4 spill i måneden. Og noen ganger er det sånne remix-greier som er helt tullete. Du kan for eksempel i den første, ikke sant? Det her ble rullet ut i september, og da fikk du Zelda blant annet. Og da allerede i oktober så fikk du Zelda på nytt, men da fikk du Zelda hvor du starter spillet med alle items. Med en haug rupees, så det ble litt sånn, du får liksom en ferdig cheetah-versjon som du kan spille hvis du sikkert synes spillene er for vanskelig og bare har lyst til å ut på
utforske, jeg vet, det er ikke så veldig mye å utforske i et sånt NES-spill da. Det er jo ikke det, nei. Så jeg synes det er ganske teit nå, fordi da føles det ut som at disse spesialversjonene bare tar opp tid og ressurser og plass for andre faktiske spill. Og da, hvis det kommer fire i måneden da, disse SNES-spillene, skal de komme fire i måneden også? Skal det være altså, skal de være separert? Skal de nå kjøre ut to NES og to SNES i måneden? Altså, vet du ikke, og det er litt sånn, vi må bare vente til vi får en ordentlig bekreftelse da. Det er derfor jeg hater ut de ryktegreiene. Ja, det skjønner jeg godt. Det blir bare så mye spørsmål, og så bare står man der og lurer på masse sånn helt unødvendige ting. Ja. Men spillene kommer jo, altså, det kommer jo Super Nintendo-spill på Switchen. Ja. Det er bare et tidsspørsmål, og så får man bare håpe at det kommer noe vettykt, som Earthbound, som fortsatt mange ikke har hatt muligheten til å spille. Har vi hørt noe mer om dette med at de vurderte å relansere Switchen nå i 2019, med noen nye hardware og sånn? Nei, det er vel fortsatt bare sånn ryktebørs. Ja, jeg tror det. Det er liksom ryktebørs i begge veier, at det er liksom både for en Switch Mini og en Switch Pro, og det blir litt sånn... Ja. Jeg synes begge deler er like på trynet, og jeg tror ingen av delene kommer til å skje enda. Nei. Så, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvor mange år 3DS'en levde før det kom XL, men det var ganske lenge. To. Og var det ikke lenger? Det, nei, jeg tenkte på ny 3DS, så var det jeg tenkte på 3DS. Ah, ok. Var det helt mente? Ja, XL var jo... Det er jo en ting, for det var jo bare en større skjerm, så det var en ting. Ja. DS til DS Lite da var to år, så de har en sånn... De har en historie om å komme med en eller annen revision to år etter lanseringen. Ja, det er nok godt mulig, men hvis de skal gjøre noe sånt med Switchen, så har jeg ikke peiling på hva det skulle være. Fordi en Switch Mini som folk liksom mistenker og tror og så videre, de tenker at ja, da er det en ren håndholdt Switch da, som du bare kan spille håndholdt med, altså uten å kunne ta av kontrollen og sånne ting. Da forsvinner veldig mye av det som er så fint med Switchen. Det er jo det, ja. Altså, ja, jeg skjønner at da har du sikkert en billigere variant som, ja, er bare håndholdt, men altså, han blir sikkert ikke billigere nok til å forsvare det, synes jeg. Jeg skal være mektig ærlig. Det hadde vært veldig fett med en 9-toms Switch Pro i stedet for den 7-toms vi har i dag. Ja, ja. Og så en større skjerm, ja, for all del. Større skjerm hadde vært veldig fett, og det hadde fortsatt da ikke vært for stort, fordi da hadde det fortsatt vært på størrelse med et vanlig nettbrett. Men da hadde de også fått mye mer plass til bedre hardware. Ja. Og det de kunne ha bumpet opp hardwaren et takk, det kunne de absolutt ha gjort. Men skulle de litt større batteri også, egentlig. Ja, altså for all del er mye de kunne gjort, men jeg håper også på en måte at ikke jeg vil også se en Switch Pro, fordi da blir det sånn, da deler du din egen brukerbase, og det er så klønete. Det blir litt sånn som med PlayStation Pro, så er det er ikke det at du får jo ikke spill som du bare kan spille på Pro, men du får jo noen sånne fordeler allikevel da, som jeg oppgraderte ikke til Pro, for jeg så ikke helt grunnen. Jeg har gått glipp av God of War i 60 FPS, det plager meg. Det legit plager meg at jeg ikke har fått spilt det i liksom så bra som jeg kunne gjort det. Ja, visst. Ja. Nei, vi får se hva som skjer. Jeg håper jo at, altså Switchen er jo åpenbart mest suksessrik konsolen til Nintendo på lenge. Så vi får bare håpe at de rir det den bølgen så langt den tar dem. Ja, og da må bare ha spill. Må bare få mer spill. Ja da, det Push kommer. Ut, altså, det er liksom Nintendo sitter på det megabiblioteket sitt som de bare holder tilbake. Og det er så fælt, på en måte. Bare gi oss Earthbound, og da bare gi oss Link to the Past, og så bare få det ut. Ikke sant. Gi oss Luigi's Mansion. Paper Mario, bare kom igjen.
Jeg vil at vi skal gå videre til dette med 2019 og de spillene vi ser mest frem til i år. Det er jo en hel haug med kommende utgivelser, som både store og små, som absolutt er verdt å nevne. Jeg vil gjerne starte med deg, Inge, for jeg er litt sånn interessert i hva du tenker om det kommende året. Altså, bare den tre første månedene her er jo helt på trynet, egentlig. Jeg har fire spill som jeg på en måte gleder meg veldig til de første tre månedene. Det første er Resident Evil 2 Remake, ja, som kommer ut neste uke. Det er en demo ute på Steam som er 30 minutter lang. Spill den hvis det kunne være interessant. Det fikk meg til å... Jeg var sånn der, ok, Resident Evil 2 var et veldig bra spill, og remaken kom sikkert til å være kul. Spilte den demoen og så bare, ok, jeg går pre-order Resident Evil 2 remake. Ok, det, såpass. Det var... Det overbeviste meg. Okay. Det er ganske fort. Ja. Ok. Så har vi Metro Exodus, som kommer i februar. Ja. Som jeg gleder meg veldig mye til. Stor fan av Metro-serien, 2033 og Last Light. Det er få spill som har så tjukk atmosfære, ja, som Metro-spillet. Det ser ut som de fortsetter. Helt enig, ja. Veldig kul art direction og design og alt. Sykt gjennomførte greier. Jeg husker noen av de første gangene jeg kom, altså når jeg kom ut i det første Metro. Ja. Ja, jeg husker ikke. 2033. 2033, takk. Jeg møtte på disse monstre og sånn første gangen. Det var en sånn sykt sånn visceral følelse av å være i den settinga. Det var så sinnssykt gjennomført med lyd og visuelle, og dette med at du måtte sånn tørke av maska og greier, og det var, nei. Lommelykta der, ja, og altså, alt er, det er så, hele verden er så gjennomført, på en måte. Fantastisk. Så Exodus tror jeg blir veldig... Jeg er veldig, veldig lei meg for at jeg antagelig ikke får nytt skjermkort innen da. Så, ja. Ja, ja, det er et sånt spill som du helst burde spille på max... ja, det er det. Det er virkelig det, altså. Settings. Det er et sånt spill som fortjener god grafikk, liksom. Ja. Ikke sant? Ja. Så er Division 2, som jeg allerede har snakket om, som jeg gleder meg veldig mye til. Det er et sånt spill som er midt i blinken for meg. Det er også i februar, eller? Det er i mars en gang, mars, ja. 25. mars eller noen, jeg husker ikke. Ja. En eller annen gang i mars i hvert fall. Og Sekiro Shadows Die Twice, som også er i From Software. Ja, stemmer. Det kommer også i år, ja. Stemmer det, ja. Det blir spennende. Awesome. Det blir my kind spennende of game. Ja. Er det noe andre sånn utover året som det spesielt ser frem til? Ikke som vi har håndfaste dator på enda. Nei. Jeg kan jo si Death Stranding hadde vært dritkult om det kom i 2019. Det er et sånt spill som jeg elsker at jeg ikke vet hva det er for noe. For det er så skjønt. Jeg skulle til å si det. Hva... Ingenting enda, men der kom det. Det er så sjeldent det skjer. Seks måneder før et spill er ute, så vet du alt om det spillet. Du vet hva det er for noe, du vet hva du skal gjøre, bla bla. Death Stranding har ikke anelse hva det er for noe. Og det er så forfriskende. Jeg håper det holder seg sånn til det kommer ut. For det er sånne ting som jeg... Det er, ja, jeg elsker det. Jeg vil ikke vite hva et spill er. Vis meg en trailer eller to som er interessant. Det er nok for meg til at jeg kan si kanskje det her er noe som går an å ta en kikk på. Ja, det er et av de få sånn genuint originale spillene som kommer ut i år, tror jeg. Det virker helt unikt, så jeg er veldig spent. Jeg håper at jeg får muligheten til å spille. Det gjør jeg. Last of Us 2 selvfølgelig er jo et spill som hadde vært veldig kult å komme ut i år, men igjen, jeg tviler på at det kommer ut i år. Tror du Cyberpunk kommer i år? Jeg girer på Cyberpunk, men jeg er litt usikker på om det kommer i år.
Jeg tror ikke det kommer før i mars neste år, altså. Nei. 2020. Ja. Mars og april 2020 høres mer realistisk ut for meg enn Pokémon, sier Snorre. Ja, på Snorre, ja. Jeg er jo Pokémon Master. Jeg har faktisk, det glemte jeg å nevne, jeg kjøpte meg Pokémon Let's Go. Du var det? For jeg tenkte liksom, ok, kanskje det her er Pokémon-spillet for meg. Ja. Det var ikke Pokémon-spillet for meg. Nei. Jeg klarer ikke å sette meg inn i det. Beklager, Snorre, men... Det er bare sånn det er. Ja, ja, ja. Kan ikke like alt. Jeg spilte Pokémon Let's Go, så har jeg spilt cirka 40-45 timer, og nå er jeg helt her, føler jeg. Jeg har ikke fullført Dexten, liksom, som egentlig tar kort tid, siden det er bare 150 Pokémon. Men det bare, jeg gidder ikke. Nei. Jeg er ferdig. Nei, jeg kjenner litt på det. 40 timer er mer enn jeg har spilt, mye annet jeg har kjøpt. Så... Ikke sant? Ja, ja, visst. Ja, ja, du da, Stig, har du noen favoritter som du tenker du gleder deg mest til? Jeg har lyst til å si Kingdom Hearts 3, men jeg vet ikke. Det er jo kommer neste uke, ikke? Ja, ja, og jeg er ikke, kroppen min er ikke klar. For å si det sånn. Ok. Jeg er ikke klar for det i det hele tatt, for jeg har egentlig spilt det meste av Kingdom Hearts, så jeg har liksom alltid vært fan, men... Etter at det liksom til slutt ikke var noe nytt, og de bare fortsatte å pumpe. Først kom alle spillene på nytt i to pakker på PlayStation 3, og så kjøpte jeg de, og så kom alt på nytt igjen i en pakke på PlayStation 4, og så kjøpte jeg den. Litt sånn. Ja. Ja. Jeg føler meg litt sånn mishandlet banka kone, som bare må tilbake for mer. Nye Fire Emblem er kanskje noe du... Det er jeg veldig spent på, i hvert fall. Fire Emblem, vi vet jo ikke helt. Det skal angivelig komme i sånn mars-mai, men vi har jo ikke fått noe dato enda i det hele tatt, så vet du ikke, kan jo bli utsatt. Ja. Men det er jeg veldig spent på, for jeg har jo alltid hatt til å like Fire Emblem, og endte ikke med å like det noe spesielt før det aller siste på 3DS, som var en remake av et veldig gammelt Fire Emblem igjen. Ja. Ja. Men da jeg spilte den siste på 3DS, så var det sånn, da på en måte åpnet hele verden seg for meg litt, og jeg fikk litt mer forståelse og glede ut av det. Så nå er jeg veldig spent på hvordan det blir på Switch. Da. Ja. Men jeg sitter og ser på en lista over spill som er så mye som jeg egentlig ser litt frem til. Så jeg tenkte veldig over at Phoenix Wright kommer på Switch. Altså, ja. Trilogien da, de tre første spillene kommer på nytt. Så det er veldig fint, synes nice. Jeg, at de kommer. Da blir det, for de har liksom hatt lyst til å vise frem til så mange folk hele tiden, men jeg synes jeg klønet å begynne å vise frem spill på en 3DS, og liksom, i hvert fall for folk som ikke spiller gjerne da. Det er jo gjerne de jeg liksom ønsker, og her kan du få se noe som er helt annerledes alt annet du trodde spill var. Altså, ja. Må du liksom fortsatt holde den her 3DS'en da. Ja. Nei, men så det gleder jeg meg veldig til, og så synes jeg det er utrolig kult at på Nintendo Switch, og PlayStation og Xbox da, for den saks skyld, men i mai og juni så kommer både Team Sonic Racing og Crash Team Racing. Ja. Jeg synes det er dritkult at nå kommer det to racere, og jeg kan få det på min Switch, så det ikke alltid må bonde ned i Mario Kart hver gang det er snakk om noe om multiplayer-spilling. Da er det sånn, nei, vi kan spille Sonic eller Crash. Kan vi ta Mario-pause? Crash Team Racing har jeg aldri prøvd. Crash Team Racing... Var the shit. Det var gøy, ja. Jeg slåss til en dag i dag at i hvert fall da det var da alternativet var Mario Kart 64 og Crash Team Racing, så var Crash Team Racing den uten tvil bedre spillet. Ok, helt enig. Ja. I'll fight anyone. Ja, ok. Og så kom Mario Kart Double Dash, da det var litt bedre. Ja. Men da det var liksom alternativet av Mario Kart 64, så var det Crash. Ja. Og så synes jeg også, det var veldig gøy, fordi det forrige Sonic Racing-spillet, All Stars Transformed, den var på Wii U, den kom jo med en gang dit, og da Mario Kart kom etter, tror jeg, så Sonic hadde liksom et forsprang på Mario på Wii U, og så var til og med Sonic Racing
så mye bedre enn Mario Kart 8 i tillegg. Akkurat. Det var så flaut. Sonic kunne støtte 5 player, blant annet. Mario Kart var låst til 4. Og så var det bare bedre bane, bedre flyt i gameplay. Nei, det var så mye gøyere. Så vi får se da om Sonic Racing i år er like gøy som Deluxe. Det blir jo en verre kamp. Det blir gøy å være kart racer til sommeren. Jeg tror vi Warcraft 3 Reforged kommer i år. Ja. Beta skal vel rulle ut i februar eller noe sånt, tror jeg. Akkurat, nice. Så, det er jeg gira på. Det glemte jeg helt, men ja. Det må jeg gi en sjanse også, for det er fag. Nå datt ut fullstendig her, Stig. Ja. Er du med oss? Jeg også vil prøve Warcraft 3. Ja. Absolutt. Jeg har jo hørt mye om Anthem også, da. Dette massive nye spillet fra... Hvem er det? BioWare? Ja. BioWare. Det ser veldig sånn Destiny-ish ut, men jeg vet ikke... Ja, jeg vet ikke, jo mer jeg har sett av Anthem, jo mer ser det mindre og mindre ut, eller jo mindre ser det ut som Destiny. Okay, for meg i hvert fall. Som for så vidt er positivt. Ja, det er greit at det ikke er helt likt, liksom. Ja. De gjør mye interessante ting som jeg tror kan bli ganske kult. Det kommer en demo neste uke, jeg tror, for det kommer jo ut i februar, spillet. Akkurat, ja jeg er glad demoer har blitt en greie igjen. Det er jeg veldig glad for. Absolutt. Det er noe jeg savnet før i tida, husker jeg. Men det er heldigvis begynt å gå riktig veien der også. Ja, for meg så er det også, i tillegg til mye av det vi har snakket om, så er det Ori, nye Ori-spillet som jeg regner med kommer ut i år. Det ser jeg veldig frem til. Det kan jo sikkert umulig overgå eneren, men jeg er bare klar for mer av det samme, kjenner jeg. Så vi får se hvordan det uttaler seg. Og så er det jo Doom Eternal da, som jeg ser veldig frem til. Bare mer Doom. Den der gameplay-videoen de viste på E3, den solgte meg fullstendig. Jeg er så on board for mer Doom. Det var så perfekt eksempel på hvordan gjøre Doom 2016 bedre. Det var bare liksom, du gjør sånn, og så sånn, og så sånn. Vær så god. Doom var dritbra. Så jeg er veldig spent på oppfølgeren der også. Det er mye, mye moro som går. Mye å se frem til. Angivelig skal jo Psychonauts 2 komme også. Ja. Det er liksom, wow, virkelig. Skjer det? I samme år som Kingdom Hearts 3? Hva er det her? Vi får prøve å holde forventningene i sjakk, alle sammen. Det er jo tross alt mye hype ut og går nå, og vi vet jo hvordan det kan gå til tider. Et spill som jeg glemte å nevne, som jeg gjerne vil nevne, et spill som heter Judgment. Det er det nye spillet til Yakuza-utviklerne. Som kommer ut i sommer. Det er ute i Japan nå, men det kommer ut i sommer. Det gjør noe jævlig kult. De har dubba hele spillet til engelsk, som de ikke har gjort siden Yakuza 2 kom ut i 2004 eller noe sånt nå. Mm. Pluss at de har gjort ganske smart med undertekstene, for de har undertekster for den engelske dubben. Og så kan du velge å spille det på japansk med undertekster for den japanske dubben, eller for den japanske versjonen, sånn at du ikke får mismatch mellom undertekster og hva den faktisk sier. Det er sånn, jeg skulle ønske flere studier faktisk gjorde det, for det er så irriterende når du kan bitt litt japansk, og så leser du subtitles, og så sier de noe annet enn det det står. Ja. Så blir huet blir helt fucka. Så det er det er kult. Det er et spill jeg gleder meg til. Studio lager jævlig kule spill. Det høres bra ut. Jep. Nei, jeg tror vi kan runde av for dagen, gutter. Det var mye å snakke om nå. Men vi kommer oss igjennom, vi som alltid.
Chatten, før vi går, så vil jeg gjerne nevne at Opplandere har sitt første styremøte for 2019 nå den 27. januar. Tidspunkt og sånne ting kommer vi selvfølgelig til å fortelle, og dere kommer til å få agendaen og sånn etter hvert. Men bare sånn at dere er klar over at det skjer innen altså på søndag neste uke da. Så skal vi ha første styremøte for året, så håper vi at så mange som mulig av dere dukker opp. Yes, da sier vi takk for i kveld, folkens. Chatten, takk for at dere var med oss. Stig, Inge, vi snakkes neste uke. Og så må alle bare ha en fortryllende kveld videre. Ha det! Ha det!